Er den eiken? Ja. Pleier det? Mener jeg? Han trenger ikke gjøre alt noen ganger. Rosen da! Rink da! Kan du kalle den inn da? Beinet! Beinet! Ah. Skal du gå to runder på byen? Skal du gå på tur? Gå på vi på høyre siden først. Når du tar i banen, så går det et par runder opp og ned. Spøkelser går ned. Takk for det. Jeg har presset han litt på å dra opp den der, jeg tror. Oh,
skritt fram. Bra! Rosunnen! Her kallen inte figuren med deg. Ja, da går det andre, det bra. Bra, gutt! Ja, fin! Kom her da! Kallen inn! Neste figurant, så kan du ta den. Røyd! Leke? Leke? Åja, det var den. Hors, nå gruer jeg meg. Nå er det min tur. Er det min tur? Begynn å leke! Begynn å leke! Magasinet. Vi kan godt ta ett i passiv og Alex, ja, bare for gøy. Ja, bare for å se det. passiv, ja. Ja, passiv, ja. Det blir ikke så passiv allikevel. Bare sitte? Ja. Ja, det var tomt. Ja, laden som jeg satt da. Klemme inn magasinet og lade.